Det kan være en pitteliten morgen. AKM! Jaaa! Så du det da? Ja, min. Jeg hoppet over pilene, og så hoppet jeg, så skrur jeg meg ut igjen og kastet i nakkene nå. Åh, satisfying. Tror faen. Nei, jeg bommet. Nei! Ram din ass, må fuck. Ram din ass! Det kommer en rett opp for deg. Åh, shit! Aaaaah! Hitler drepte meg! Aaaaah! Nei! Au, Henrik! Kristian! Jeg har kastet akkurat. Ja, nå har jeg fin sikt. Nå kan jeg ikke ta for Archer. Så bare pju! Arrow to the knee! Hva er det? Traffet i meg, tror jeg. Åh, finner jeg Henrik? Åh! Igjen. Jeg bomba. Kom en til. To gal. Nice. En til, en til. Jeg kan ikke gjøre noe! To gal. Åh. Åh, det er bra. Nå kommer han opp. Nei, jeg kunne jo tatt bongen, hadde jeg klart å tatt han siste også. NÅÅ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 Å
Adrenalin da jeg treffer. Det er ikke like lett å få god stats når du attacker, for det er så mye objektiv, så ja. Come at me! Bann jo Hitler! Åja, ja, ok. Da vant vi da. G3G. Help! Henrik! Vær bak! Vi måtte han koste en sånn flamme på Ocean. Han er også Archer, han måtte han. Ops! Au! Oh! Du går! Nei! Nei! Hvor det dunker så? Fram og slår landet. Fuck you! Jeg gir ikke! Ja, det er vel Crunchy uslått. Ja. Fitt dere! Ja, han har stokket. Nei, ja. King's family member. Ja, Kristian, fortsatt med det der. Yep. Det er det du målte med. Hittil. Stå så langt vekk, ja. Jeg er flott å ha så close der, så nå ser jeg tre navn der, da. Fy faen. Tenk han! Det er så jævlig mange foran der. Du måtte klare å snike seg inn på en måte. Inn igjen! Kom on, kom on! Trapp! Ja! Du brenner deg inn, jeg ser ikke! Ja! Yeah!